I dag skal det dreie seg om gigantenes kamp her på Stereo Plus sin YouTube-kanal. Det dreier seg om de største fokalhøyttalerne. Det dreier seg om de nest største Wilson-høyttalerne. Det dreier seg om de nest største Martin-høyttalerne. Og så dreier det seg om en litt spesiell høyttaler. Ja, det er I hvert fall den største Blumenhofer hornhøyttaleren jeg har sett. Og alle disse skal kjempe mot hverandre. Vi skal lytte på hver enkelt. Det blir ikke en grundig lytt, men vi fikk en ganske god lytt fordi at vi var alene I rommene. Ja, vi kom jo såpass tidlig at det ikke var noen folk her. Og da fikk vi jo både sweet spot og ikke noe skravling bak oss. Så da kunne vi lytte I hvert fall på de rommene vi var relativt uforstyrret. Den første høyttaleren dreier seg om Wilson Chronosonic XVX. Det en høyttaler hvor man kan stille omtrent hvert element sånn at de riktig plassert. Ja, poenget med det jo at hvert av de akustiske punktene I hvert element skal være like langt fra lytteposisjon. Diskantelementet som jo veldig lite grunt, det like langt fram eller langt tilbake som det innerste I et basselement for eksempel. Så her det mulig å finstille ganske mange elementer. Det 2 basser, en på 12,5, en på 10,5. Så det 2 mellomtone, eller mellombassaktig. 7 tommer på de, og så det en 4 tommer, og så det 2 diskanter som peker I hver sin retning, en bakover og en forover. Så det nok med elementer, men allikevel så det altså den nest største. Det finnes en større Wilson som enda digrere enn dette. Men jeg følte liksom at litt over 300 kilo med høyttaler, det greit. Ja, og det ble jo matchet av forsterkeren som stod midt imellom, kan man jo trygt si. Ja, den like tung som oss til sammen, eller noe sånt. Vi skal ikke gå ut med tall her. Nei. Men det ble spilt på det nye Gryphon-forsterkersettet Commander og Apex, som jo kjempedigert, kjempestort. Så vi var nesten like nysgjerrig på lyden fra den som fra høyttalerne. Hvordan det låt skal du få vite raskt, men vi må fortelle om de andre høyttalerne også. Den Blumenhofer. Ja, den var en interessant høyttaler. Den var ekstremt dyp. Bassdelen av disse Blumenhof-høyttalerne så ut som det var 2 som rakk tunge til deg ut av dette elementet. Og så var det et digert mellomtonehorn, og så på toppen så satt det også et diskanthorn fra Fostex. Og disse hornene kan du stille også I dybden, sånn at du får også avstanden til lytteposisjonen helt perfekt. Så har vi Vokal Grande Utopia. Det et utrolig flott navn egentlig. Ja, og det jo utopisk stort, utopisk svært og dyrt. Og tungt. Og tungt. Og der det også gjort som man har gjort med Wilson-høyttalerne. Der det mulig å stille vinkel på de øverste elementene, for der har man 2 mellomtoner, og så har man da en diskant som sitter I midten, og der kan man også justere litt på vinklinga mellom de ulike delene på kabinettet faktisk. Og så må vi jo si at på det rommet også så sto jo Names in Statement forsterker, og den jo større enn et vanlig kaffebord I en normal stue. Svær forsterker, vi snakker vel 1000 watt her. Du får ordentlig godfølelsen når du ser den. Du blir bare glad. Så må vi tenke på om det høres lekkert ut. Det får du vite snart. Men så skal vi til Martin, og her har vi konstruktøren selv som beskriver anlegget. Leif Olofsson, fortell litt om disse høyttalerne. Ja, dette Coltrane Momento 2, som den nest største I Coltrane-serien, I referensserien. Ja, det føles som en junior-høyttaler, det føles ikke som den stor nok. Den nog tillräckligt stor. Den väldigt, det inte stor skillnad egentligen på denna och Supreme som den lite större då. Så man klarar sig ganska långt med denna. Fortell om vad du har av bestykning här. Ja, det består av det en fyrvägshögtalare med en diamantiskant, också diamantiskanten under diamantiskant, helt keramiskt smällarregister
och 6 stycken aluminiumsandwich baselement. Vi har också 4 10-tums slagbaser på baksidan här också. Og keramikkelementer, det veldig dere. Ja, det har vi jobbat med sedan starten, sedan 98. Den är extremt styv och lätt och har inga uppbrytningar i det hörbara området. Så den i stort sett distorsionsfri om man hanterar den på rätt sätt. Men diamanter også i så stort element, det hørtes ikke billig ut. Det är inte billigt, nej. Du kan köpa en helt okej anläggning för bara priset för en sån. Men hva gjør det med å ha en så stort diamantelement? Ja, det enda materialet som är bättre än helkeram, det är diamant. Men nackdelen med diamant är att det är ju kostsamt. Det är besvärligt att producera. Men du får ju många fördelar med diamant, för det är ännu styvare och ännu starkare och flyttar upp de eventuella resonanser ännu högre upp i frekvens och större ännu mindre. Hvis du filmer litt nærmere her, så har vi en liten kommentar til enhver kvinne på jordkloden. Disse diamantene mye vakrere enn hvilken som helst diamant du kan ha på fingeren. Man får vacker musik också. Ja, nei, dette vi enige om. Men disse basselementene, de også spesielle, de går utover. Hvorfor det? Ja, det för att man ska flytta fram det akustiska centrat. Och det grejen är att alla element ska ha samma akustiska centra. Och då kan vi använda ett helt korrekt förståningsfilter och få då en tidsoptimering så alla frekvenser kommer samtidigt i örat. Och det är unikt, det är inte många högtalare som gör det, som klarar det. Hvordan låter dette her da? Det låter väldigt bra här, får jag väl säga. Helt okej? Ja, helt okej. Helt okej. Jag kan leva med detta. Men hvem av disse gigantene låt best? Vi får vel starte i bunnen. Det vel en overraskelse. Ja, det må jeg si, fordi på det rommet så satte de jo i gang Rage Against the Machine. Det jo musikk som vanligvis får oss omtrent forrest på stolen, og for det så dynamisk, så mye skrell og aggressivitet i den musikken, men det anlegget som vi plasserte på bånd, det manglet egentlig alt. Ja, for det manglet tyngden i den der bassgitaren som kommer, ikke sant? Det smelles på strengen, og trommene hugger jo så ekstremt mye. Og så hører vi på Fokal Utopia, svære høyttalere, drevet av 1000 watt, og så får det ikke skrell. Nei, det litt grøtet i bånd, det mangler luftighet og attakk i toppen, og det låt rett og slett kjedelig. Og nå så det jo sånn på messer at romma pleier å ha mye å si for hvordan lyden men romma som vi har hørt i 4 anlegget ganske like. Så akkurat her så det tommel ned til Fokal og Name-anlegget faktisk. På tredjeplass så det faktisk noe som fikk gliset skikkelig fram. Så det litt sånn at de 3 øverste, de så bra at tredjeplass tommel opp. Ja, og det var Blumenhofer-anlegget med Y-elektronikk. Det låt aldeles formidabelt. Jeg må jo innrømme at ofte når jeg hører på hornhøyttalere, så synes jeg på vokal at det en litt sånn nasalitet og litt sånn ropertklang. Men ikke i det hele tatt. Det var også en dynamikk ut av gamle Erik, rett og slett. Mangler litt dypbass, sånn som ofte tilfellet med hornhøyttalere. Og så synes jeg de blir bitte lite grann spisse oppover. Jeg vet at du aksepterte det i større grad enn meg. Ja, jeg må si at det kanskje den mest imponerende hornhøyttalerdemoen jeg har vært på noen messe noensinne. Så digger man hornhøyttalere, så dette sannsynligvis høyttaleren for deg. Men så kommer vi til de 2 andre, og da kan ikke jeg klare å bestemme meg. For meg så blir det delt førsteplass. De har forskjellige kvaliteter. Ja,
Jeg synes jo at Wilson-oppsettet med Gryphon hadde en helt vidunderlig kontroll nedover, og en sånn fasthet i bassen og sånn, som var, ja, det var helt utrolig bra, rett og slett. Jeg tror jo kanskje Apex-forsterkeren til Gryphon hadde noe med det å gjøre. Jeg har hørt den et par ganger før, blant annet på Kef-høyttalere, som bare strammet til bassen helt utrolig på. Og her med Wilson-høyttalerne så fikk den spillerommet til god bass. Så det var deilig. Men det var ikke noe dårlig bass på det andre anlegget heller med Martin. Men den var nok det hakket litt mykere i kantene, kanskje? Ja, det var... Altså, jeg er bassfrik, så jeg må jo bare si at her vant Wilson overlegent i min bok. Men det var så mange andre kvaliteter på Martin-høyttalerne, og spesielt denne her diskant øvre mellomton. Det var bare magisk. Ja, det var helt ståpils. Utrolig gøy å høre disse høyttalerne. Dette er jo selvfølgelig ikke noe breddetest, det er ikke noe dyp test. Vi har bare fått en liten smak. Men den smaken var så vidunderlig god at jeg tenker Michelin-restaurant, eller? Ja. 2 stjerners, kanskje 3. Ja, i hvert fall på de 3 øverste så tror jeg vi kan sette, for der er det litt sånn som du sier, Ståle, det er litt smak og behag, om man er veldig glad i den voldsomme dynamikken, om det er den tunge, saftige og kontante bassen til Wilson, eller om det er den vidunderlige åpenheten og sånn oppover som vi fikk fra Martin. Da er det bare å si, husk å trykke like og abonner, sånn at vi kan lage flere videoer fra for eksempel Warszawa som dette.